Vi personlig som startet Choose opplevde at mye av den klimakommunikasjonen som var der ute, den traffikk oss. Jeg personlig ble ikke engasjert av det. Og det ikke fordi jeg har noe imot isbjørner for eksempel, men for meg så var det jo verre at jeg måtte begynne på allergipillene mine i januar. Det var på en måte, det treffer meg personlig. Så at det handler om å finne den tingen som gjør at du egentlig bryr deg. Og ikke bare snakke om katastrofer, og ikke bare snakke om dommedag, for det har også en tendens til å kanskje dytte folk litt fra seg. I stedet for å si til deg at du ikke skal spise kjøtt, så ville vi heller sagt, hva må ha pannekake mandag? Du spiser ikke kjøtt da, men det er en positiv twist på det. Så vi tror det er ganske mye som går an å gjøre ved å kommunisere litt annerledes. Og jeg kan bare snakke på egne vegne, men jeg liker ikke så veldig godt når folk gir meg en oppskrift på akkurat sånn skal du leve livet ditt, og alt du gjør er feil. Og det er litt det vi syns var et problem, vil jeg si, med mye klimakommunikasjon. Så sier jeg ikke at det ikke kan være riktig, men jeg tror ikke det er måten å få folk flest til å engasjere seg. Choose sin filosofi bygger på noen pilarer. Det ene handler om det å være positiv, det å kommunisere muligheter i stedet for problemer. Det kommer vi aldri til å slutte med. Fargen her er et eksempel. Vi skal ikke være mørkegrønne. Vi kommer til å fortsette å være rosa. Vi syns det er morsommere, vi syns det er mer positivt. Det andre er at vi vil ha det vi kaller det, på en måte brukeren første brillene på. Gjør det enklest mulig for deg, meg, mamma og pappa å gjøre et klimapositivt valg. Der kommer teknologien også inn, som er egentlig den tredje pilaren. Vi skal være helt i front og utvikle teknologi som nettopp gjør det enkelt, som gjør det presist, som gjør det transparent, og ideelt sett kanskje også litt gøy eller litt positivt. Det jeg i hvert fall opplever som har vært en mangelvare i denne verden her, da, er jo det vi kaller transparens. Altså at folk faktisk skjønner hvor går penger. Det er jo ekstremt viktig for oss, nettopp å vise jo om det er dette prosjektet. Her går pengene dine. Av 10 kroner så ender faktisk X, Y og Z opp der. Så for oss handler det om å finne plattformer, finne bedrifter, finne enkeltpersoner og måter å engasjere flest mulig mennesker til å være med på dette på. For jo flere som er med på dette her, jo mer forskjell kan vi gjøre, jo mer klimakutt kan vi bidra til. Så det henger helt tett sammen at rett og slett jo større engasjement, jo flere mennesker vi klarer å engasjere, jo større forskjell klarer vi å gjøre der ute.